Velkommen, tre Stian Stinaldo, episode 78. Og i dag har jeg fått med med, meg Nirex. Hvor, ja. Hvor, ja. Hvor begynner man? Jo, man starter Jo, jo starter Hvem er du? Ja, hvem jeg er jeg? Nei, jeg er nå en, en liten en nordlending på 1,71 som, som delvis lever og streamer på internett. da. Ja, for jeg ble jo kjent med det via stream i slutten av 2019, eller begynnelsen av 2020. Det stemmer. Og jeg har jo sett mye på det, og jeg syns jo det er utrolig flott å få dykka litt inn i fysisk og psykisk og sosial helse til en delvis fulltidsstreamer. Ja. Så... Kan du ta meg litt igjennom eh, hvordan har eh, den mentale helsa oppe i streaminga og disse tingene vært eh, for en reise? Hvor skal vi starte hen, da? Vi kan jo egentlig starte litt sånn uh, hvis vi går litt langt tilbake i historien, da, og hvordan jeg egentlig starter med å streame. da. Det er jo litt det som er litt spennende, da. Uh, og og det er jo rett og slett, Jeg starta å streame noe, Nå blir det jo åtte år siden jeg begynte å streame. Og, og jeg starta jo, jo å streame rett og slett for å fylle hverdagen med noe. Da. For å fylle et tomrom, da. For at, jeg har jo gått gjennom en ganske stor sorg. Der jeg mista begge foreldrene mine til kreft. Så, og etter det så begynte jeg liksom å Ja, jeg må, jeg må ha noe å gjøre. Jeg må ha noe å gjøre i livet. Jeg må begynne å gjøre noe. Da begynte jeg å streame. Og da bestemte jeg meg vel egentlig for at jeg, nå tar jeg meg fri. Nå pauser jeg livet mitt og så gjør jeg det som jeg har lyst til å gjøre. Altså jeg gjør ting som jeg syns er hyggelig å gjøre. Da, og da begynte jeg med streaming. Og, da, og siden så har jeg holdt på med det. Og Det har jo gått bra. Det har jo gått veldig bra og det har blitt veldig anerkjent. og Det er veldig mange som vet hvem jeg er. og Det er jo veldig hyggelig det. Veldig uvant fortsatt. Eh, og så er det jo det med Når det gjelder mentale da, har det mentale, så har jo jeg alltid trodd at, at jeg har vært veldig sterk, og det har vært, gått veldig bra. Helt fram til vi kom til uh, oktober, november 2020. Da kaller vi det som vi kaller for å møte veggen. Så, så fram til, til, til oktober, november 2020, så har jeg egentlig trodd at jeg har vært frisk, jeg har vært sterk, jeg har klart ting, jeg har kommet meg videre i livet og fått barn og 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 alt alt sånt og tenkte at at er på plass og så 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 jeg jeg nei, Nei, det var det var ikke for eh, for å prøve å å eh, prøve oppsummere så tenker jeg vil si mye eh, mye respekt og utrolig mye kjærlighet og fantastisk god energi for både å ha

og spesielt den Kreftkamp-saken, du har drevet veldig mye bra på, på Twitch eh, i noen år. Eh, har det vært en god sånn en, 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 altså en grunnsåle av noen kanskje gode mennesker som har vært gode å forholde seg til? Eh, det som jeg ikke har vært klar over hvert eneste år når jeg har gjort en aksjon, det er at jeg har gjort en aksjon fordi at det er noe som jeg er brent for og føler for. Og Gjennom den så har jeg selvfølgelig møtt veldig masse mennesker. Eh, og Hvert eneste år rundt den tida når vi arrangerer innsamlingsaksjonen, så eh, går det veldig hett for seg. og Det er veldig mye folk som er involvert, og det går bra. Det er veldig mange gode folk som er med. og Det, altså, det er jo ingen hemmeligheter når jeg sier det at den innsamlingsaksjonen har jo sørget for at jeg har fått et ganske stort kontaktnettverk. Og jeg har veldig veldig, veldig mange gode folk rundt meg. Men eh, det nytter ikke at jeg har veldig mye, mange gode folk rundt meg når jeg sjøl ikke fungerer. 100%. Eh, så jeg kan jo egentlig bare hoppe litt til det som skjedde faktisk i 2020. Eh, og det var det at, eh, at eh, Jeg var i arbeid da. Eh, etter å ha hatt fire år fri så jobba jeg ett og et halvt år jeg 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 meg meg meg. meg opp opp fra fra det det det. det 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 du kan si at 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 til opp til å være prosjektleder. Eh, og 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 var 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 bra bra jo jo bare arbeidet noe noe kunne, som veldig for meg. Men eh, samtidig så sånn rett slett ødela min mentale helse ganske heftig. Eh, og jeg skjønte jo det at, det var bare En dag så skjønte jeg at det, det er noe som ikke stemmer. Ja, jeg jobber, jeg er flink i jobben min, jeg får mye skryt. og alt sånt, Men fortsatt så er det noe som ikke er bra. Det er er noe som er galt med meg, og Da lurer jeg på hva er det som er galt med meg. liksom. Og Jeg husker veldig godt den dagen da jeg traff veggen. for Jeg, husker at jeg sa opp jobben min, for jeg var sliten. Og i starten av desember 2020 så kom det som virkelig var veggen. og det var at Jeg lå med migrene i tre dager i strekk. Og da skjønte jeg at nå er det på tide å gjøre noe. noe, noe eh, jeg kan ikke ha det sånn. som her. For Migrene det var noe som jeg sleit med veldig ofte. Og det var ikke noe som jeg kontrollerte sjøl. Det, det bare kom, liksom. Og det var sånn Om du ble trigga av stress eller andre ting det, det, det er uvisst, men jeg visste altså at her var det noe som var riv ruskende galt. Så da starta jeg jo min vi kan si at Da starta jeg jo ei startgrop på min reise. på, da må jeg finne hva, hva skal jeg gjøre videre? Hva, hva er det jeg vil? Hva, hva er det jeg ønsker å oppnå? Hva, hva må jeg gjøre for at jeg skal kunne fungere videre? Fordi at, eh, som sagt, eh, delvis fulltidsstreamer og eh, veldig mange av de som måtte Fulgte med på den tida da. Hadde registrert det at uh, Nyhrex ankom veldig sjelden tidsnok til stream. Uh, streamen ble ofte avlyst. Uh, Streama kanskje Fulgte ikke min egen timeplan og gikk live liksom når jeg sjøl følte jeg kunne gå live. Uh, veldig ustrukturert. Veldig mye rot. Uh, og det var det flere, flere mennesker i community-mitt som oppdaga, deriblant mine mods. For jeg har jo et moderatorteam som eh, jobber bak meg, som passer på det at alt ufine kommentarer blir filtrert bort. Eh, sørger for å holde det ryddig, og de er også de som gir 100 ærlig tilbakemelding eh, til meg. For de, de er på en måte som en familie til meg. De bryr seg veldig mye om meg og det jeg gjør. Så de sa til meg det rett ut at det er noe som er galt. Du er ikke deg sjøl, og du leverer ikke du leverer ikke gode streams. Da bør du heller bare la være å streame. Og da, når du får sånne beskjeder fra folk, da, da begynner du å tenke litt. Ja, og Nairix, du tok noen tak etter du møtte veggen, som du kanskje kan gjerne fortsette å fortelle litt på, som er veldig spennende, så, nemlig Eh, som kan knyttes litt opp til den boka jeg har her. Eh, Sterk hjerne med aktiv kropp. Du starta litt eh, trening? Jeg starta Jeg starta Jeg starta med å rett og slett finne ut av hva er det var som er galt. Hva må jeg gjøre for å bli frisk? Så eh, for å rette litt opp i noen, noen årstall her, så er det, snakker vi om 2019, ikke 2020. Nei, nei, for jeg vet om det blir feil. 2019 starta det. Så vi bom, vi bom et år, men det går bra. Eh, så i starten på 2020, da, så gikk jeg, til, eh, gikk jeg til legen min, og så sier jeg det at eh, vi må ha en prat, og vi må snakke om det psykiske, for det er noe som, noe som ikke stemmer. Eh, og da ba jeg om en psykisk eh, evaluering. Og da kommer jo veldig mange det kommer veldig mange seriøse spørsmål. Og det kommer veldig mye sånn kraftige ting. Eh, og det her er noe som jeg har nevnt et par ganger tidligere på stream, men jeg snakker veldig sjelden om det. Og det er jo det at du får ofte et spørsmål som går på det at eh, om eh, du er suicidal. Eh, og det svaret som jeg ga da til legen min, og det var uten å tenke meg om, det, var det at hvis jeg hadde vært aleine hvis jeg ikke hadde hatt familie eller, eller barn, så hadde antakelig ikke jeg vært på le det legekontoret for å måtte redde meg sjøl. Eh, og det var det dønn ærlige svaret jeg ga. Og ut ifra det så eh, ble jeg, jeg ble, ble på sånn evaluering. Eh, for å se om jeg var arbeidsdyktig, blant annet. Eh, og da fant jeg at de kunne ikke hjelpe meg. Så da endte jeg opp med å havne på det som kalles for DPS. da Og det er jo det jeg har gått på i over et år nå, for å håndtere de problemene som har dugget og ulma. Og som jeg nevnte tidligere, så jeg har jeg trodd i alle år at jeg har vært frisk og rask og sterk og kommet meg videre, og familie og alt sånt, men det som rett og slett har innhenta meg, det er fortida mi. For jeg har, jeg har ikke brukt tiden på å sørge. Jeg har bare Bana veien videre og tenkte at det her går fint, jeg bare kjører på. Jeg klarer meg. Og så går det eh, så går det nesten sju år, da. Og eh, jeg, jeg, jeg husker veldig godt den første DPS-timen min eh, med behandler. Og han sier til meg det at eh, ja, du vet det, Frede, at det, det er syv år siden du mista foreldrene dine. Og da ble jeg sittende jeg igjen og tenke at fy faen, har jeg gått så lenge uten å tenke på meg sjøl? Har jeg virkelig gått så lenge og bare grinda, grinda, grinda uten å fikse hodet mitt, liksom? Mm. Um, så, det, så det fikk meg til å tenke ganske veldig mye på ting og ting. Og uh, Kan vel si det sånn, det at uh, at, uh, at det har Jeg trodde aldri det at jeg skulle ende opp med, med å måtte gå til en behandler eller DPS, eller noe sånt for jeg har alltid vært jeg har, jeg har hatt en utrolig fri oppvekst. Jeg har hatt noen fantastiske foreldre. Jeg har, alltid, jeg har kommet fra et godt hjem, og alt har vært helt perfekt. Liksom. Jeg har hatt det kjempebra. Eh, så jeg har aldri tenkt det at jeg nå plutselig er en person som sitter i stolen og skal ha hjelp. Liksom. Jeg har alltid vært sånn at alle, alle, alle andre kan jeg hjelpe, men ikke det, at jeg sjøl trenger hjelp. Så det å plutselig finne seg sjøl i den situasjonen der at ja, nå, sitter, nå er det du som sitter i stolen, nå er det du som skal ha hjelp, og det her må du klare, du må ikke gi opp og, eh, Så det har vært en lang reise. Det har vært et helt, helt sinnssykt år der, der jeg jobba kun hene, ene og alene med det, med det psykiske, da. Ja, og um... Jeg tenker jo Hvis du kan, etter beste evne, oppsummere året 2020 for det, da. Var det et godt år? Det var Det var et godt år, fordi at jeg tok sjøl de grepene som måtte tas. Og så var det også et, et, et annerledes år for min del, fordi jeg også tok grep i, i å fikse helsa mi, da. Uh, og her kan jeg bare nevne en liten ting, for jeg syns det her er litt, uh, litt snedig. Og det her tenkte jeg på her om dagen, for uh, hvis jeg spoler tilbake uh, sju år uh, Så husker jeg det at en uke før mamma gikk bort, så var jeg på søvnregistrering i Namsos. Og uh, Den siste samtalen jeg hadde med, med mamma da, var, da, da ringte jeg, og så snakka vi. Og så og, um, fortalte, så lurte hun liksom på ja, hvordan gikk det gikk på søvnregistreringa og sånt. da. Og så sa jeg at nei, jeg har, har søvnproblemer. Jeg har sånn Jeg stopper å puste om natta og sånt. Jeg må antakelig ha sånn pustemaskin og sånne greier. Um, og hun sa ja, det var bra at jeg hadde vært der, og alt sånt, og det var bra at jeg fikk hjelp og alt sånt. Uh, og så sa hun et par andre ting da, som, som, er, som for meg sånn Hun viste aldri tegn på svakhet og alt sånt, men liksom, hun sier det at, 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 at Jeg skulle ønske du kunne komme og holde meg i, i hånda. Og da, da skjønte jeg at her er det noe som er galt. Og da ringte jeg alarm. Ble Elen og alt sånt, og jeg skulle reise hjem, men jeg rakk det dessverre ikke. Så de samme dagen som jeg skulle reise hjem så gikk jo hun bort. Men Det som er litt interessant her, det er ikke akkurat det, men det er det at for sju år siden fikk jeg diagnosen at jeg skulle hatt søvnemaskin. Men pga. alt som skjedde, så ble jeg glemt. Men sju uh, år etterpå nå, så har jeg tatt søvnanalyse, jeg har tatt operasjon i nesa, og nå har jeg fått pustemaskin. Det er jo fantastisk. Så, nå, nå er jeg liksom det siste, så jeg kan si det at uh, 2020 jeg har handlet så godt som i 2020. Jeg lover det er helt sinnssykt. Ass. Det er utrolig godt å høre, Narris. at uh, søvn er et av de viktigste egenskapene vi har uh, som homo sapiens apiens-mennesker, til å recovere etter en dag med arbeid eller stress eller press. Uh, så det er jo klart det at um, Hvordan tenker du um, at du er blitt så sterk sosialt, eller er du sterk sosialt? Ja, det er jo Da kommer vi på, på en ny ting som For jeg hadde jo fokus på... i 2020 hadde jeg fokus på å På å bli psykisk sterk og komme meg tilbake til, til den jeg vil være. Og, og det har det gått mange, det mange timer, mye snakking og mye egenarbeid og alt sånt. Og så, rett før jul nå, så så Jeg kan fortelle om en liten hendelse. Jeg hadde en kompis av meg. Han, han sa til meg det at han skulle flytte. Og han hadde fått seg ny jobb. Og fortalte meg eksakt hvor han hadde fått seg jobben. Og alt sånt, og sånt, og, sånt. og Og jeg følte meg sånn jeg, jeg, jeg burde vært glad på hans vegne, egentlig. Og jeg, jeg er jo glad på hans vegne nå. Men akkurat der og da så følte jeg meg skikkelig dritt. Jeg bare følte meg sånn, ja, jeg følte meg rett og slett mindreverdig. Jeg føler liksom at oi, her oppnår han noe dritbra i livet som egentlig eh, jeg har drømt om, da. Eh, fordi den arbeidsplassen han, han begynte på, det var en av de arbeidsplassene som pappa ønska at jeg skulle begynne å jobbe på. Så jeg føler liksom at ja, her oppnår han det, og jeg oppnår ingenting, tenkte jeg med meg sjøl. Og hadde en lang samtale med behandleren min om her, og hva det her kunne være. Og alt sånt. Eh, og Ikke bare det, men mye av det handler om det at jeg har faktisk eh... Eller ja, jeg har faktisk utvikla sosial angst. Fra en person som sitter på nettet til å prate med masse folk, og før i tida reiser rundt på dataparty og tjo hey, og alt sånt, til å plutselig bare bare redd for å gå på butikken. Er ganske, det er ganske stort. Så Det jeg har jobba med fra si, desember eh, Ja, desember 2020 og fram til nå, det er rett og slett det med sosial angst. Det med å eh, Det med å prøve å være ute blant folk, gå i butikken. Eh, sånne små, enkle ting som jeg synes er dritvanskelig eh, her har jeg jobber med. Men å være på stream og prate med folk, ingen problem. Men, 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 men Og det er jo der jeg tenker Når jeg der vil jeg jo for øvrig jeg pleier, ofte, eller, jeg pleier ofte å si at jeg syns det er viktig å rose folk når man kan. Og jeg roser spesielt det for at du er veldig god til å automatisk bare anonymisere. Eller bare gjøre en person til en person. For det syns jeg er litt er viktig, for det er litt sånn jeg har... Jeg tenkte å spørre, når man ser på streamere generelt i dag på Twitch, eh, så er det blitt veldig sånn, populært med sånn fyllestream og sånn. Hva tenker du det har av effekt på den mentale helsen? Jeg anbefaler ingen som har en dårlig mental helse i, i, i å drikke alkohol whatsoever. Jeg har eh, hatt et par eh, streamervenner eh, i kretsen min som jeg vet har slitt veldig med sin egen mentale helse eh, som har vært på fest og rukket alkohol eller har kjørt fyllestreams, og det har jo vært kjempedårlig, eh, fordi at de har rett og slett eh, når de, Det er jo sånn kjent ordtak Når, man, når alkoholen går inn, så går vettet ut, og da er det fort gjort at de bare lar tankene flyte og snakker om ting de ikke burde snakke, eller som de burde si. Eh, og sånn som for, for min egen del, jeg har egentlig aldri vært noe, noe stor fan av sånne fyllestreams. For jeg har jo vært borti at jeg har gjort et par streams der vi har vært alkohol inkludert, men det har aldri vært sånn at jeg har endt opp med måte å, si, med å måte utlevere meg sjøl på den måten da. Eh, men jeg vet andre som har vært i en ganske vanskelig situasjon, som har drukket alkohol, og, eh, og det, er ikke til å, det er ikke til å anbefale. og her har jeg faktisk en liten sånn, liten sånn, sånn uh, liten hemmelig greie som ikke veldig mange vet om. Og, og det er det at uh, på Twitch så har du veldig mange store streamere. En, en av de største på plattformen heter jo uh, uh, Summit1G. Uh, Stefaren til Summit, uh, han har jeg skrevet med på Twitch uh, når jeg hadde det ganske ille. For da så jeg veldig mye på Summit og så veldig mye på streamen hans. og så så jeg liksom det at uh, Stefaren til Summit var liksom til stede i chat. Så jeg sendte han en liten sånn privatmelding. Også. Og da nevnte han veldig det om mental helse og alt sånt. Og han sa det at du må aldri finne på å drikke alkohol hvis du har en dårlig mental helse. Og det var noe som han hadde Noe som han hadde lært av Summit, da som da, da sønnen hans eller da. Og det har jeg tenkt på veldig ofte. Jeg tenker veldig på den samtalen der, at Det er noe som, som flere burde ta til seg. Så ikke kombinere alkohol og dårlig metallhelse. Det er uff Det kan ja. gå så ille. Ja, jeg er helt enig. Jeg både syns og mener at de eh, få, eh, eller de for mange norske kjente streamere som velger å være såkalt eh, fyllestreamere, jeg må få lov til det. Men det er jo noe jeg er fraråder veldig. Fordi alkohol er gift for kroppen. Eh, jeg har eh, sjøl vært på mine fylleturer og lært såpass av de, og er glad og takknemlig for å ha livet i behold. Så siden nyttårsaften inn i 2019, altså 18-19, så har jeg ikke jeg drikket meg ordentlig full. For den nyttårsaften tok skremte livet av meg, altså. Så jeg, jeg drikker veldig sjeldent alkohol. Gjerne nyter litt god drikke til mat. Ellers så pleier jeg ikke å drikke alkohol. Og yndlingsspørsmålet mitt så langt i podkasten 'Hva er meninga med livet'? Oi, oi, oi. Ja, det, det er et stort spørsmål. Og det er et spørsmål som jeg også har stilt meg sjøl veldig ofte. Og i hvert fall i, i det siste, siste året. Uh, og det har ikke, jeg har ikke noe sånn, sånn superbra fasesvar å komme med. Annet enn det at uh, uh, Det finnes flere svar på det spørsmålet. Uh, og og uh, og Et av de svarene kan være som, som f.eks. er at eh, ikke, ikke bruk tiden på å, på, å, på å rakne andre. Bruk hele tida på å gjøre det positivt for deg sjøl. Prøv å ha en positiv hverdag. Eh, prøv å gjøre gode ting. Eh, og sånn som jeg Jeg har sånn jeg holder meg unna alt som heter trøbbel og drama. og sånt. Jeg kjører mitt eget løp og bryr meg om meg sjøl. Og så tar jeg vare på de som bryr seg om meg. Det, var, det, var, det er ikke noe veldig bra svar på søkermålsmålet, men det, det er iallfall en sånn Hvis du gjør det på den måten, da, så, er du, så gjør du derfor noe bra. Absolutt. Både Eh, jeg tok ned fra veggen min et skilt her, eh, det står på engelsk Life is not measured by the breath you take but by the moments that take your breath away. Jeg tror det handler litt om det, kombinert med, som du sa, eh, hørtes det egentlig ut som kardemommeloven, man skal ikke plage andre, man skal være greia snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Mm. Og så har vi noe som også jeg og pappa også brukte å snakke veldig mye om, som jeg faktisk kom på nå, og det er jo det at Det er jo et også et ordtak som heter så mye som, som uh, Kanskje oh, jeg klarer å huske noe. Det nå? Uh, du skal, ikke, du skal fylle uh, fylle dagene med liv og ikke livet med dager. Ja. Det var. Noe sånt. ja. ja altså, jeg, jeg tenker jo litt inn på det der med uh, Det å være på nettet og streaming og dataparty og sånn. Du snakker litt om det. Uh, jeg har òg sjøl vært uh, mye på uh, The og andre LAN-parties rundt forbi når jeg var yngre. Men har du noe erfaring eh, med darknet eller darkweb? Der har jeg ingen erfaring, annet enn at jeg har satt og sett på YouTube-videoer og lest eh, artikler og alt sånt. Og jeg syns at eh, det i seg sjøl er skremmende nok til å bare holde seg langt unna. Ja, jeg er enig i den påstanden. Det, ja. Jeg tenker Hva er ditt beste fysiske tips? Mitt beste fysiske tips er å ha rutiner på ting. Det er så utrolig viktig. Uh, uansett om du er hjemmeværende eller om du er fullt arbeid eller uansett hva du gjør, ha rutiner på ting. Det kan være, det kan gå fra, det kan være så enkelt som at du f.eks. står opp hver morgen og så sier du eksempel, til deg sjøl at uh, 'god morgen, solstråler'. Bare, så, bare sånne små ting. Du tror kanskje at det er veldig ubetydelig, men for det, det betyr ganske mye uh, for andre hvis du bare hvis du, sier, hvis du har rutiner på ting og, og gjør spesielle ting hver dag, eh, ha en plan på ting, sette små mål Det, det er i hvert fall sånn jeg jobber. Eh, og da, på den måten, så blir det lettere å lykkes også. Absolutt. Um, jeg kan jo gjerne uh, ta en lite eksempel på hvor det var en av mine morgenrutiner eh, består av Det består alltid av det første jeg gjør når jeg skrur av alarmen, ikke trykker på slumre, det er stå opp, reie opp senga, eh, sette på sangen 'Nico, det han smiler', synge med og si takknemlighet for alt jeg er takknemlig for i verden. Gå og se meg sjøl i speilet. Dusje kalddusj, pusse tennene, starte dagen. Og meditere. Det er min daglige rutine. Den blei først og fremst ordentlig daglig implementert i 2020, men fy søren hvor mye mer positivt jeg ser på livet, og mye mindre dømmende jeg er overfor andre mennesker, og mye mer behagelig og bedre har det med meg sjøl, så det er absolutt å anbefale. Mm. Og det er klart at det er Ting som, som tar tid, krever energi og og fokus, er at selv, eller at for det. Eh, det at jeg valgte å gå veien fra å være eh, sofasittende eller PC-sittende og bare spille og game til å begynne å interessere meg for Trening, strongman, fysisk og psykisk og sosial helse og meditering og Det er jo ikke noe som kommer Som jeg sier, det kommer ikke på et sekund, et minutt, en time en dag. Det tar uke, måned, år. Og man må bygge inn, som du sier, vaner og rutiner og gode eh, målsetninger. Hvis ikke man har noen målsetninger å gå etter, så drifter man egentlig rundt uten mening. Mm. Ja, det er jeg enig i. Jeg tenker hva, hva har du hørt og lært i livet i 2020 som har gitt deg altså en mersmak mer på livet, da, for å si det sånn? Det, de gangene når jeg har vært sånn langt nede, sa så får jeg ofte høre det det, fra de som står meg veldig nært det, at eh, tenk på det du har rundt deg. Tenk på, på den familien du har. Tenk på alle dem som bryr seg om deg, som er glad i deg. og alt sånt. Eh, for det er veldig fort gjort å glemme og at man har det når man sliter. Og jeg har lært meg det at, å bli mye mer takknemlig for de tingene jeg har rundt meg, og den familien jeg har, den sønnen jeg har, det huset jeg har, den uh, fantastiske samboeren som jeg har. Så jeg har liksom lært meg å bli på en måte, litt mer takknemlig for ting som er rundt meg, og ikke nødvendigvis store ting. Det kan være små ting. Det kan være, det kan være at uh, jeg går på butikken, og så smiler kassadama og ber meg ha en fin dag, liksom. Det kan være sånne små, enkle ting uh, som man kanskje ikke tenker på. Men jeg har lært meg å, å sette pris på på de tingene, da. Jeg synes det var et fantastisk svar. For det, du, du sa det egentlig så fint når du sa 'sette pris på de små tingene'. Um, jeg lærte i Nepal, i meditasjon, at hvis det er tre ord uh, på engelsk eller tre ord du kan si som egentlig oppsummerer alt du noen gang trenger å si i hele ditt liv, så er det 'thank you', 'thank you', 'thank you'. Gratitude, uh, eller takknemlighet, det er motgiften til alt vondt og galt. Um, det er, det er derfor òg jeg har eh, veldig mange ganger sagt at når folk så lett kan bli lurt eh, til å hate ting, så kan jeg så enkelt elske ting. Eh, fordi det handler om, om ens egen bevisstgjøring og tankeprosess, og hvordan man lar seg påvirke av hva hva som skjer rundt den og hva som blir sagt til den Men det er jo ikke alltid like lett. Det er derfor eh, Gamlingen sa til meg Han sa det at 'det er ikke hvordan du har det, det er hvordan du tar det'. mm. Ja, det var smart. Og så har han ei sånn en fin T-skjorte som han ligger og brøyter seg med, sånn hvordan det står 'Jeg er ikke ansvarlig for hva jeg 'Er kun ansvarlig for hva jeg sier, ikke hva du forstår'. <laughs> det <er artig. laughs> Nei, eh, Nyrex, har du en drøm? Har du kommet fram til noe og har, Som en, en engelskmann ville sagt 'Have you found your why'? Jaså jeg, jeg vet ikke. Det er liksom sånn det jeg har trengt å tenke på. Hva, hva... Hva har du lyst til å oppnå? Hva er drømmen din, liksom? Hva, hva er det du vil? Eh, og, og jeg vet ikke. Det er sånn som sånn, det er sånn, nå. Nå jobber jeg veldig mye med meg sjøl, med det fysiske. Jeg skal opp, opp og fram på det. Og når jeg kommer dit til jeg vil, så Jeg vet ikke. Jeg må ta én ting av gangen, tenker jeg. Men eh, jeg er helt sikker på det at At en vakker dag så vil jeg antageligvis... Eh, Fine og for alt jeg jeg vet, så kan jeg allerede er rett for meg uten at jeg å se det. Ja, for eh, du har vært innom det. Eh, dårlige og gode rutiner eller vaner som du har, og målsettinger. Mm. Har du noen målsetninger for 2021 som du vil dele, som er en motivator, go-getter? Som en vold som jeg har satt meg, for, og det er Jeg kan si det sånn at når jeg, jeg starta i 2020 med det mentale, så lager jeg en sånn handlingsplan for meg sjøl. Når, jeg, når jeg, jeg føler at jeg har fått det psykisk grunnleggende kontroll, så skal jeg fortsette på kapittel to, og det blir da det fysiske. Og nå i romjula i, i fjor, så, så bare nå. Nå er vi der. nå Uh, har vi kommet til kapittel to? Og det var bare sånn. Det var bare en dag som var det at, no, Nå setter vi i gang. Uh, og nå holder jeg holdt på å start, start Jeg må starte en måned nå. der Vi starta med å fokusere på det fisket. Uh, starta med å trene. Laga treningsprogram. trene tre ganger i uka. Viktig, viktig. Uh, og det mest interessante av alt er jo det at jeg filmer jo. Eh, alle treningsøktene og veigreiene vei og alt. Eh, så målet mitt for 2021 det er å sjøl bli i den beste fysiske forma noensinne vært. Eh, samtidig som jeg, jeg bruker den videoserien som jeg lager, for å motivere andre. Eh, og det er liksom mange som har sagt om det. At, vi ser at du har filma, men hvis du gjør jo helt feil teknikk, eller du gjør ditt og datt feil, så sier jeg ja, men jeg kan ikke drive og filme det at jeg har gjort alt perfekt, for da, da lyver jeg. Jeg, jeg. jeg må filme at jeg gjorde kjempedårlige kne, knebøyer, eller at jeg gjorde kjempedårlig armheving. at Altså bare helt teit i starten. For på den, den måten, da så vil, så vil noen vil se det her av altså, si da jeg er jo sånn som han der, der, men han har jo klart det. Han er jo blitt sånn sånn sånn. og og sånn. Og Det er det som er målet mitt. Og det jeg håper, er at jeg klarer det, at i løpet av 2021 og så skal jeg klare å, å, å motivere noen andre til, til å gjøre det samme som meg, og, og ta en endring på livet. Jeg syns det er helt uh, fantastisk, Narek. Så uh, Vi var så vidt innom det, og blir det Nytt år med kampen mot eh, Ja, det, det blir det. Og vi, i år så Ja, vi har noen interessante planer. Det kan røpes veldig mye Vi hadde, hadde det første møtet allerede i romjula nå. Og vi skal det, det vil komme noe mer nytt om det. Men det blir selvfølgelig en innsamlingsseksjon. Eh, som jeg tror kommer til å bli bra. Og litt annerledes enn det vi har gjort tidligere. Men det er også Hvis jeg, hvis jeg får det sånn som jeg vil, da, så vil antakeligvis året i år vil det være det året der jeg får virkelig oppfylt drømmen min og visjonen min med, med kamp og kreft. Så gøy. Det er jo helt fantastisk. Uh, um, jeg lurte på Fysisk, eh, psykisk og eh, sosialt. Involverer du alle de temaene eh, i streaminga di? Ja. Eh, prøver å, så godt jeg kan å være det som kalles for altså, Det kalles for å være pengenes transparente, da. Men altså, jeg prøver å være Gjennomsiktig. 100 meg sjøl på stream. Det er, jeg har sagt Det siden dag 1, at det er, ingen, det er ingen vits i å sitte der og på en måte være fake på stream. Altså det vil si at du på en måte tar på deg maske da, og så gir du alt du kan. Og så Når du er ferdig med stream, så tar du av deg maska og så blir du en helt annen person. Eh, og det er noe som jeg har fått veldig mye skryt av. For at folk har sagt at når vi møter deg på stream, og vi møter deg på ordentlig, du er jo faktisk akkurat samme person. Det er jo ingenting som er, det er, ingenting som er forskjellig. Og sånn som... Og Jeg har jo jo jeg har jo hatt litt fokus på mental helse på streamingen. Vi har snakka en del om det. Og alt sånt. Og jeg har jo også vært med på én innsamlingsaksjon for mental helse gjennom ei anna venninne som streamer. Og så har vi jo det, liksom det med Når det kommer til det fysiske, så er planen min å gjøre mer sånne type treningsstreams, eller ta streamen med ut på gåtur. Vi starta med det litt i fjor, og det var veldig veldig populært. Og ja, nå driver jeg bare nå driver jeg sammen med å få sammen det utstyret jeg trenger for å få gjort en skikkelig stream der vi kan gå rundt og reise rundt og trene og ja, styre på. Ja, så Nyrex mot uh, slutten. Vi tas uh, litt gjennom uh, a week of streaming med Nyrex, eller ei uh, ukes streaming med Nyrex. Kan man følge det på Twitch? Ja, man kan følge med på Twitch TV, TwitchTV. Og uh, ei uke med streaming for meg, det er uh, det at jeg hver dag Som sagt, igjen, rutiner. Veldig viktig. Jeg har uh, samboer, jeg har barn, hun skal i arbeid, han skal i barnehage, litt, litt, litt og tjo, hei, masse skal på plass. Da er det veldig viktig at vi har rutiner. Jeg, hun kommuniserer veldig, veldig godt i dag. Så Jeg setter alltid sammen min streamingtimeplan med hennes streamingplan. så at eh, vi på en måte ikke krasjer. Eh, og da har jeg faste dager som jeg streamer på. Og jeg prøver å gjøre sånn at jeg minst én gang i uka streamer noe annet innhold enn å bare game eller bare prate. Da, at vi faktisk gjør ting, som f.eks. å eh, lage mat eller trene eller noe sånt. Så forrige uke så eh, Nei, faktisk denne uka. Her, så hadde jeg en stream der jeg bare kobla opp eller, kamera, alt av kamera og tok husvasken. Så det var, og det var populært. Da fikk vi masse artige kommentarer, og folk var ivrige og med. og Det var et par stykker som bare som kommenterte det at «Å oh, nei, nå de vi oss inspirert til å begynne å vaske. Så da begynte jeg å rengjøre dem også. Så det er litt, det er litt artig å gjøre andre ting. Så, eh, vi skal ha litt mer fokus på å gjøre litt mer hverdagslige ting. og sånt. Og, øh, folk er så opptatt av at øh, ting skal være så perfekt og ryddig og rent. Og det driter jeg i. Altså, jeg kan godt sette på kamera, og det kan være et, en hel haug med oppvask. Så bare vasker vi opp og streamer og prater i lag. Twitch er ikke bare gaming, men Twitch er så mye mer. Det er, du har folk som streamer trening og matlaging og kroppsmaling og whatnot. liksom så... Alt er ja. mulig. Ja, for norske uh, som ikke egentlig helt vet hva Twitch er, så uh, pleier jeg ofte å forklare og si at det er egentlig en bedre kanal å se på mennesker enn YouTube. YouTube er blitt sånn en uh, Jeg vet ikke hva man skal kalle det for noe. En uh, reklame, uh, reklameside, føler jeg. Ja. Nei, altså det er både fordeler og ulemper med både å se på Twitch og se på YouTube. Og jeg tenker at YouTube det er jo en, en, en plattform der man kan livestreame så, så live det meste. Da Twitch kom ut, så var det jo stort sett gaming. Men utover i de senere årene så har det utvikla seg til å bli en plattform der du kan streame stream det meste og se på det meste. Og Noe som er veldig populært, og det er veldig rart men det er noe som kalles for slow TV. Det kan være det at du sitter og ser på at noen står, eller noen lager mat, det kan være noen som er, er på reiser. Og alt sånt, og jeg har har fulgt med på en god del streams um, der det er folk som er reiser rundt omkring i verden. Som viser deg ting, plasser og alt sånt. Og jeg syns det er utrolig spennende å se på. for at, du, de, er, de setter seg inn i kulturen og menneskene som er der, og du, får, du, du lærer på en måte ganske, ganske mye. For eksempel, noe av det kuleste jeg har sett på stream da det var, det var noen som var Jeg tror Det eh, var Chicago eller så var det Boston. Eh, og der er det ei bru, og hver eneste kveld så er det, er det tusenvis av flaggermus som flyr ut fra den brua. Og Da var det, en, det var det en streamer som var på reise, som han jogga og skyndte seg for å rekke det. For han ville få det med på streamen, og han fikk det med. På og da lærte man noe nytt. Da. Så det er sånn, Twitch det er en plattform der du kan gjøre det meste. Hvis du, hvis du har lyst til å dele hvor flink du er til å tegne, for eksempel, ja go for it. Eller hvis du, har, hvis du har en lidenskap i å bygge Lego, f.eks., go for it. Altså det, du, du, har så, du har så mange muligheter. Ja, for det du egentlig sier er jo at, og det har jo egentlig vært min forståelse òg, Twitch-plattformen har vært mye mer alt ifra gaming til underholdning til sport til altså poledancing og det har vært alt mulig rart, mens YouTube har jo vært sånn Eh, litt mer små streamere, men også så store streamer, og så alt mulig nyhetsaktige ting. Men eh, dine tre beste tips eh, for et eh, et bedre hode, kropp og omgivelser? Eh, omgivelser omgivelse hadde ryddet rundt deg. Eh. Det er nummer én. Nummer to, når det gjelder, når det gjelder kropp, så Så er det selvfølgelig å fokusere på det fysiske, men ikke nødvendigvis tenke at nå skal du trene. Nei. Det kan, være, det kan være så enkelt som at du tar trappa istedenfor å ta heisen. Det, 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 det kan være det at, at du at det, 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 er sånne, det er sånne små ting. Du behøver liksom ikke å tenke at du skal gjøre så store ting. Bare gjøre sånne små ting. Eh, og når det gjelder liksom det med, det med liksom å, å, å ha trivsel og omgivelser Det, det går jo liksom på egentlig, alt det, det som jeg har sagt tidligere, det er å ha rutiner på ting. Ha rutiner på ting, så blir ting så utrolig mye bedre. Eh, ha det ryddig rundt deg, så blir det så utrolig mye bedre. Jeg vet sjøl at jeg takler ikke at det er rotete rundt meg. Jeg må ha det ryddig. Eh, og da klarer jeg å tenke mer og fokusere mer på det som, eh, på det som er viktig. Så det tror jeg er det jeg har å komme med. Ja, det er helt kjempefantastisk flott, det, Narex. Jeg tenker Før jeg setter i gang outroen, har du noe å si? Hvor folk kan finne det, og hva som skjer? Jeg er stort sett på Twitch. Og <laughs> streamer, streamer opptil fire dager i uka. Og alt fra hverdagsliv til gaming til bare å sitte sitte og og høre på på musikk eller å og prate, piss, eller prate se ja, videoer som vi uh, uh, det er det det jeg stort sett gjør. Uh, og så uh, Hvis du ikke er gira på å se om jeg i det hele tatt klarer å komme i form i løpet av det året her, så er det bare å ta en titt på YouTube-bananen min. Uh, og den finner du også på det heter også det tror Jeg det tror det bare Nirex på YouTube, så finner du den der. Der ligger starten på en videoserie som kan bli bra. Eller som kommer til å bli bra. Allerede er bra, men blir bedre, kan du òg si. Eh, ja, hjertelig tusen takk for en fantastisk podkast, og sett i gang atro. du Yes. Aldri opp. Du er elska. Hjertelig tusen takk, Jan Ferdinand Rix, for et uh, fantastisk intervju og for uh, tida. Ingen problem, det skal bare mangle. what <laughs>